Mr. Toot, det nyeste musikalske krumspringet fra Ylvis, som jo med låten The Fox i fjor har blitt hørt av 500 milliard mennesker verden over, og så følges i ukentlig av ca. 400 000 norske TV-seere med showet sitt I kveld med Ylvis på TV Norge. Og nå har de, ikke nok med det, nå har de fått egen platekontrakt med Universal Music. Men kan musikken til Ylvis-brødrene stå på egne ben? Vi har møtt brødrene Ylvisaker tidligere år, da de prøvde seg som rockestjerner og drev og turnerte rundt I norske småbyer. Regnet hølger ned på turnébussen som akkurat nå står på en skoleplass I Molde. Og som om noen ganske få timer skal frakte Ylvis-brødrene med den enorme musiker-, danser- og teknikerstaben til en ny konsert I Nordfjordeid. Jeg har sett på værmeldingen. Så det har gått ned fra 99% sjans for regn, som det var I går. Det var 99% sjans for 0,0. Greyhound, glasses, suitcase, humble. Ylvis-brødrene har først og fremst gjort suksess med sketsjebaserte show og laget sanger innen alle tenkelige sjangere. Powerballader, R&B, kirgisisk folkemusikk. Disse har blitt laget til komishowene og siden hørt ihjel på YouTube. De siste månedene har musikken begynt å spille en viktigere rolle da brødrene la ut på en spektakulær arenakonsertturné. Det vanskelig liksom å reise rundt med en sånn turné som vi gjør nå med en konsert som en slags sånn parodi av en arena-konsert. Og så samtidig skulle få en sånn kredibilitet til å gjøre noe helt seriøst. Da blir jo folk så forvirret at de aner ikke hva de skal tenke. Men 90% forferdelig slitsomt. Dette for oss mest jobb. Hei, jeg har fått beskjed om at vi har en audiens med dere klokken 12:30. Kan det stemme? Ja. Hei. Kommer du fra P2 og jobber med musikk? Så dette blir sånn musikkintervju, rett og slett. Det jo helt midt I blinken, siden vi driver med musikk. Ja, men da lurer jeg på om vi kan begynne, siden vi på en jazzfestival. Ja. Det masse improvisasjon, eller alt liksom, til minste lille tone helt? Nei, det ting vi ikke vet om som skal skje I kveld, som kommer til å skje, som vi enda ikke helt vet om. Og det også sånn at det som bra med å være såpass dårlige musikere som vi på enkelte, vi har et veldig bra band med oss. Og så gjør vi noen ting som vi behersker, så gjør vi noen ting som vi ikke behersker, som jo eksperimentelt I Molde Jazz sin ånd. Og da det jo sånn at selv om vi hadde prøvd, jeg spiller jo litt saksofon for eksempel, og selv om jeg hadde prøvd å spille det samme hver eneste kveld, så blir det ikke det samme. Det blir det ikke. Så det kan jeg bekrefte. Men dere har selvfølgelig jobbet så masse sammen at da du med? Ja, nei, akkurat da står jeg bak og koser meg og der går det. Det var noen skjær, men det fint det. Og så synes jo jeg det også litt sånn, det jo litt sånn improvisasjon her, bare kanskje et nivå over da. Sånn at vi planerer det vi skal gjøre på scenen, men helt sånn, når vi setter oss ned og skal lage et eller annet, så det jo sånn, vi har jo ikke en musikkstil som vår, for eksempel. Vi driver ikke kun med hiphop, eller vi sånn. Så når vi skal lage en ny sang, så det sånn, hva skal vi gjøre nå? Og akkurat der vi jo litt friere, vil jeg tro, enn vanlige folk som vet hva de skal lage når de skal sette seg ned og lage en ny sang. What does the fuck say? Happy, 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 ho. Happy, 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 ho. Happy, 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 ho.
Etter den enorme suksessen med sangen The Fox fikk Bård og Vegard Ylvisåker en kontrakt med plategiganten Universal. Kan de nå forlate sketsjene og la musikken leve på egen hånd? Vi har jo alltid vært en slags kombinasjon av det. Det er bare at vi er ikke flinke nok i noen av de sånn, til å stå på egne bein, så vi må blande det, på en måte. Det er som en slags kokk som må lage både fisk og kjøtt og vaniljesaus i samme retten, fordi at han ikke er så god til å lage hver enkelt rett. Men da er dere på et vis alltid først og fremst komikere, for det frister ikke å lage noe som bare er vakkert og fra hjertet og ikke noe tull. Det er aldri liksom tenkt, nå har vi så masse publikum, og nå kan vi virkelig fortelle hva vi har på hjertet. Vi har jo vi har som regel et komisk take på det, hva er det, synsvinkel. Men vi begge to setter jo pris på å spille så fint vi kan, og bare sånn, vi kan godt gjøre det. Det er bare at da handler det mer om hvordan det blir oppfattet. Altså, det er veldig vanskelig å være en komiker som baserer seg på musikalsk humor, og så skal plutselig gjøre noe seriøst, sant, som egentlig ikke skiller seg så veldig mye fra det du gjør som humorist. Da blir det veldig vanskelig å få publikum å vite hvor de har deg, da. Altså, hva er det han driver med nå? Mener dette, eller mener han ikke? Så akkurat den overgangen der er jo veldig tricky, tror jeg. Det finnes jo folk som har prøvd på det, og det er veldig vanskelig. I wish I was a soldier. I'd fight and die for you. Historien er full av kabaretartister og musikere som forsøker seg på humor. Må musikken være bra for at det skal funke? Når er det vi ler? Og hvorfor har mennesker verden over klikket på videoen av What Does The Fox Say? Jeg tror nok ikke The Fox hadde stått på egne bein som en sånn seriøs låt. Jeg tror nok den sangen uten en video, for eksempel, hadde nok ikke tatt så mye fyr. Håper jeg i alle fall, sånn for videomakerne sin del. Så jeg tror nok det er liksom kombinasjonen som gjør at vi kan drive på med dette, og det er jo en ærlig sagt det, fordi at det er jo en greie som vi gjør. Men det som vi får da, av å kunne holde på med det vi vil, er jo et voldsomt overskudd, som kanskje er hørbart, sant? At når vi går på og skal lage noe, så er vi er jo nesten ikke bundet av noen ting. Altså vi kan det neste låtene vi lager til sesongen, hvis vi vil lage 4 klassiske stykker liksom, og lage et eller annet vitt ut av det, så kan vi det. Og det gjør jo at vi hele tiden lager det vi synes er gøy selv. Og det vil jeg jo tro, på en måte, gå an å høre at det ligger noe liv i det. Sonho meu, vai buscar quem mora longe. Sonho meu, sonho meu, sonho meu. Er det noe musikk som dere har et så ærbødig forhold til, som liksom virkelig blir rørt av og beveget, som man ikke kan tulle med, eller kan alt liksom gjøres narr av og parodieres? Jeg tror alt kan gjøres narr av og parodieres. Sånn, i hvert fall sånn musikkteknisk, sjangermessig og sånn, så der kan du gjøre alt, men det har mer med kontekst å gjøre. Selvfølgelig i noen sammenhenger så kan du ikke tulle med musikk, men det i utgangspunktet så er jo vi veldig glad i å tulle med ting vi har enormt respekt for og synes er veldig kult, og veldig ofte så har vi litt problemer med å få over humoren på det vi gjør, fordi at vi ved å reindyrke en sjanger så synes vi at vi er i mål. Hvis vi lager en ballade som bare er kjempefin, jeg sier ikke at vi lager mange ballader som er kjempefin, men hvis vi gjør noe som vi synes liksom blir bra, så ler vi av det. Det er ikke sånn at vi sier wow, den var kul. Da sitter vi i studio og ler liksom, fordi at det treffer så. Og det er jo veldig, da tenker vi at vi har liksom gjort jobben, og så spiller vi det for folk, og så sier de, ja, det var en fin låt. Det er jo ikke noe morsomt det. Hvordan er dere jobber frem sangene? Men det er sånn å dyrke, altså at vi sånn humormessig så prøver vi på en måte å bare dyrke klisjeene og flosklene i sjangerne rundt omkring, sant? Og det synes vi er morsomt, og det er kanskje ikke alle som er så opptatt av det som liksom catcher de greiene der. Og så er det jo sånn at for eksempel det at jeg spiller saksofon her,
som et instrument jeg ikke kan spille. Men så, hvis jeg da spiller feil, altså spiller litt sånn feil med vilje, så er det ingen som ler. Men i det jeg spiller et eller annet som plutselig av en mystisk grunn blir kjempefint, da ler alle, fordi at det er så ute at det liksom, at du treffer, det blir veldig sånn i sjanger, det blir plutselig litt sånn garbarek svung. Det synes jo vi er veldig morsomt.